Veldig hyggelig å være her. Koselig å se så mange mennesker. Jeg har sagt ja til å gjøre noe ikke mindre enn å oppsummere et par tusen år med historie, vitenskapshistorie på 30 minutter. Det kan nok holde knapt. Jeg skal prøve å ta de største hendelsene og de viktigste personene. Det er helt klart et utvalg som er personlig, fordi det er umulig å få med alt i løpet av 30 minutter. Det er noe spesielt med vitenskapsmenn som skiller dem fra vanlige mennesker, og det er han nede til høyre der sånn, som lurer på om det lyne som treffer han, om det skjer hver gang. Dette er, hver gang er jo det vi har endt opp med i vitenskapen nå til slutt, og så universelle lover. Vi prøver å finne mønster og se om de mønsterne kan brukes om alle lignende hendelser hver gang. Vanlige mennesker bryr seg ikke så mye om det. Jeg skal prøve å ta dere fra en start, en menneskeforståelse som ganske annerledes enn det vi har nå. Vi skal egentlig gå tilbake og prøve å kvitte oss med alt av vitenskapelig forståelse. Den tegningen fra 1500-tallet, men den kunne også vært representativ for hva Aristoteles for eksempel, hvordan han så på mennesket, nemlig at det er en skala natura, en naturlig orden fra en djevel eller sånt og nederst. Aristoteles mente ikke det da, men det gjorde de kristne. Og så har du mineralrike som neste steg. Så går det opp til planterike. Det er kanskje vanskelig å se på tegningen, men dette er planterike. Og så går det via dyrerike, menneskerike, så kommer engler, erkeengler, og helt øverst så sitter da en gud og troner. Og denne her skalaen, den var gitt. Det var ikke noe bevegelse mellom, og det var sånn det var. Mennesket var nærmest det guddommelige. Cirka 300 år etter at den tegningen der var tegnet, så lagde Ernst Haeckel, en stor tysk biolog, dette treet her, livets tre, menneskets slektstre, som beveger seg fra de helt enkle encellorganismene, protistene, helt nederst, og via da invertebrater, og så snegler og insekter og den type. Så den andre delen av kraniet som står, som han kalte dem, inneholder vertebratene med reptiler, fugler og fisker. Og så er det på toppen, som troner over alt det andre med livet, så er det da pattedyrene med mennesket selvfølgelig på toppen. Også han. Så han var kanskje litt mer ydmyk i og med at det her er en evolusjonsskala hvor det kan, og så har vært en utvikling fra det ene til det andre, men allikevel så er det mennesket som er på toppen. Hvis man lager en litt mer moderne framstilling, dette her er, jeg lurer på om det er rundt 3000 organismer, satt i et slektstre med bakterier helt nederst i sirkelen til høyre. Så har du de samme encellorganismene som kommer, hvis du følger mot klokka, så protister der sånn, det er encellorganismer, så kommer planter. Dette her er også en sånn slektstre, men da er mennesket plassert litt mer, skal jeg si, moderat. Det er den røde pila der oppe. Der finnes Homo sapiens med aper som nærmest nabo. Ok. La oss gå tilbake til før all form for vitenskap. 30 000 år siden har vi noen, disse tegningene, de er 30 000 år gamle. Det er noe av de tidligste maleriene vi kjenner fra menneskehistorien. Det er viktig fordi det viser en abstrakte tanke. Man kan abstrahere fra det dagliglivet og gå over i en refleksjon eller abstrahering. Også det på den høyre side så er det tegnet noen dyr, sikkert det de jakta på. Men jeg liker nesten bedre den til venstre, som er omrisset av en hånd. Så det er noen som har rett og slett tatt hånda si på veggen og tegnet rundt. Så det er en representasjon av et menneske der sånn. Disse hadde jo ikke noe særlig gode forklaringer på hva som skjedde rundt dem. De observerte naturfenomener som lyn og torden og fødseler og allting. Alt var preget av mystikk. Da. Så man ikke har en vitenskapelig forståelse, så er det veldig ofte at det har blitt, i hvert fall i historien, blitt tydd til myter og guder. Representert her ved vår egen Thor, som
flyr over himmelen og bruker hammeren, og det hans hammer som da utløser lyn og torden. Og disse historiene og mytene om gudene, eller myter og gudene, det var ikke bare det at det skulle forklare ting rundt oss, det som skjedde i naturen, men det var også organisere, skulle vise hvordan vi skal organisere oss, hvordan vi skal oppføre oss gjerne. Myter inneholder veldig ofte, og også religioner, og levesett, tilbud eller andre måter man skal oppføre seg mot andre for å ha et bra samfunn. Spredte vi litt fram i tid. Dette her er, jeg tenkte vi skulle ta det til Midtøsten, til de første domestiseringene av mennesker, eller av dyr, unnskyld, som mennesker gjorde, som er ekstremt viktig, for da har man muligheten til å lage bosetninger. Og bosetninger og domestisering av dyr og planter muliggjør fritid for en del mennesker. Og da kan man begynne å drive med andre ting enn bare å tenke på daglig føde. Imhotep, som på høyre side der, en av de første kjente som drev med noe som ligner på legevitenskap. Han fikk en mer eller mindre gudestatus etter hvert, fordi han kunne anatomi og kunne da hjelpe folk som hadde skadet seg mer enn, bedre enn bare ved tilfelligheter. Og så er det også skriftspråket dukker opp rundt skriftspråk husker jeg ikke nøyaktig, men altså, det er i hvert fall 5, 6, 7, 8 tusen år siden at skriftspråket dukker opp, og man kan muligheten til å overføre informasjon til hverandre og skrive, notere ting, systematisere. De første skrifttegnene antar man var mer sånn som handelsmann brukte for å loggføre hvor mye man solgte til hverandre og hvor mye det skulle koste og sånne ting. Så kan vi gå til Hellas og Roma. Startet noen hundre år før Kristus, hvor den vestlige kulturs vugge er. De begynner å frigjøre seg litt fra gudebildene etter hvert, men likevel så har da Zeus på venstre side der sånn, og Helios, de har fortsatt forklarings... De har forklaringsmekanismer for hvordan da lynet kommer, eller Helios som da trekker sola over himmelen. De tyr fortsatt til den type forklaringer. Men disse to herrene her, i hvert fall han til høyre, som Aristoteles, begynte da å gjøre noe som kan ligne på et første steg mot noe vitenskapelig. Aristoteles drev fortsatt med logikk og spekulasjon. Han gjorde ikke så mye eksperimentering, da gjorde vi nesten ikke noe eksperimentering. Han gjorde litt rann utforskning ved å observere. Men det var ikke noe, vi snakker ikke noe eksperimentell metode der enda, vi snakker bare det at vi skal prøve å forklare naturen uten å ty til gudebegreper. Han står ved siden av Aristoteles på venstre side og peker oppover, det Platon som peker på i det sfæren, mens Aristoteles var på jorda. Det en tegning fra et maleri fra 1500-tallet, det sånn. Aristoteles spekulerte litt i hvordan en del ting i kroppen fungerte. Blant annet så hadde han en teori om at maten vår, eller maten vi spiser, den blir fraktet til leveren. I leveren blir den dannet om til blod. Blodet går til hjertet, blant annet. Og han mente også at hjertet var der sjelen satt. Og det mente han hadde med blant annet at hjertet, sånn som han kunne måle det, var det varmeste organet. Og det var en sammenheng mellom ild og sjel på den tiden. Så han plasserte sjelen i hjertet fordi hjertet var varmt. I hodet kunne han måle til å være det kaldeste organet. Så han mente at hodet fungerte bare som en slags avkjølingsmekanisme. Så blodet blir fraktet opp i hodet, og så blir det er omtrent som en, vet dere, det som er biler. Sånn, jeg tenkte på radiator, og så motsatt det. Ja, avkjølingsmekanisme. Kjøleskap, kan vi kalle det. Vi hopper fort fremover. Bare nevne denne personen her, Galen. Fordi han var en stor romersk medisiner. Han, i det minste, sa at noen kognitive egenskaper må være i hjernen. Han gjorde noen enkle forsøk, blant annet så kutta noen nerver helt basalt altså bak i halsen, som stoppet tale hos noen. Så gjorde han det så høyt opp at det kunne ikke være kuttet mellom hjertet og taleorganene, men det måtte være mellom hodet og taleorganene, blant annet.
Han dissekerte noen menneskekropper og fant ut en del om anatomi. Fortsatt veldig basalt, og det fortsatt veldig observerende, beskrivende. Så skal vi være litt hoppe litt brått og i middelalderen. Det mørke middelalderen, det skjedde egentlig veldig lite i middelalderen fra et vitenskapelig ståsted. Det var veldig mye religion, og det var veldig mye sykdom og elendighet. Den svart-hvit tegningen midt på der, sånn, det skal representere svartedøden, som feide over Europa, sånn rundt 1350 cirka. Drepte i hvert fall en tredel, kanskje flere mer av Europas befolkning. Kirken styrte, det var feudalsamfunn. Litt sånn samme organisering som man tenkte seg, som vi så på den skala natura tidligere. Altså, Gud sitter på toppen, Gud har utnevnt paven, paven utnevner biskoper, biskoper utnevner herrer som styrer landet og sånn. Veldig grovt og forenklet selvfølgelig, men noe sånt så man for seg at det var. Man hadde også, ja, inkvisisjon og tortur var jo en del av denne perioden. Det tegning av noen som sitter og spiller kort mens de ser på en stakker som blir torturert. Det var veldig mye tumulter. Så dette er det maleriet av Bruegel, The Triumph of Death, skal vise hvordan døden på en måte var en viktig faktor fram til den sankskonvent. Og var med på å styre mye av det som skjedde. Og det var, ja, det skal ikke gå så veldig inn, men kan ikke så mye historie, så jeg skal ikke si så mye om det. Jeg kan med vitenskapshistorie. Ok, renessansen. Årstalen litt cirka her, sånn, for renessansen defineres litt sånn forskjellig utifra hva man driver med, om man driver med maleri eller med musikk eller vitenskap. Men sånn, ja, rundt 1415-1600-tallet. Dette her er hele det maleriet vi så i sted med Aristoteles og Platon i midten. Det er en oppvåkning av filosofien igjen i renessansen. Det er det som er det som kommer på nytt i renessansen. Det er ikke på nytt, men igjen da. Gjenfødningen av gresk filosofi og tankesett, av logikk og rasjonalisme. Selvfølgelig en av de aller mest kjente og typiske renessansen, ikke typisk, det er feil ord, men altså det, hvis vi bruker ordet renessansemenneske, en multikunstner, har vi da Leonardo da Vinci. Jeg er nødt til å nevne han. Han gjorde det meste, som det står i lista der, sånn. Han drev med malerier og skulpturer, og han var en oppfinner, og han drev med botanikk, han drev med anatomi, og han gjorde absolutt alt omtrent, og han var et universalt geni. Han har malt kanskje med til verdens mest berømte malerier, Mona Lisa. Han drev også med anatomi. Han har veldig mange fine tegninger av menneskekropper, sånn som på venstre side der. Og så har du den vitruviske mannen, som er jo kanskje en av de mest kjente tegningene hans utover Mona Lisa og The Last Supper. Så drev han også og gjorde oppfinnelser for blant annet krigsherrene. Så det er en gigantisk armbrøst som du ser til høyre der, sånn, som var ment da å ha i krigen. Og han så for seg da faktisk et helikopter nede til høyre. Så han var virkelig en multigeni. Han har her sånn tegnet opp hvordan han ser for seg reproduksjonen foregår. Så han har gjort et snitt av to som har samleie der, sånn, på høyre side. Og så har han også gjort et snitt av hvordan han så for seg fosteret skulle ligge i mors mage, og hvordan utviklingen var. Det er litt interessant, det snittbildet av de som har samleie der, fordi i fjor, tror jeg det var, så kom det en studie hvor de klarte å ta to personer inn i en MR-scanning-maskin og faktisk gjøre bildet av to som har samleie ordentlig. Det er et ekte bilde, det du ser til høyre der, sånn. Det er et ekte snittbilde av to mennesker. Og det er, ja, det er jo visse likheter i hvert fall. Da Vinci tok feil på noen ting, blant annet så er det en ledning som går fra penis. Det er vanskelig å se på bildet kanskje, men det går noen
ting fra penis og rett I ryggmargen og sånn som ikke som ikke finnes som man bare spekulerte I. Disseksjon av menneskekroppen var ganske viktig. Rett og slett fordi det ble mer og mer tilgjengelig, eller det ble til hvert, du fikk lov til å gjøre det, og det ble flere og flere som gjorde det. Så det kom en bok I 1543, Det Humani Corporis Fabrica, hvor denne italienske personen her, sånn, Andreas Vesalius, har dissekert en mengde menneskelik, og systematisert og satt opp. Litt sånn symptomatisk for bildene så at de lika ligger ikke på noe bord, sånn, og de må liksom stå oppreist og vise frem at her henger musklene mine. Og han har liksom, her det, en serie med, hvis man plukker av flere og flere lag med muskler, blant annet. Ekstrem striptease. Og da ender det opp med det tenkende skelettet der, sånn, han har, jeg vet ikke om jeg tok med det, men det sånne bilder av at det skelett som står og gråter, som sånn helt strippet, helt naken, og så det bare et skelett igjen som står og gråter. Og han tegner også noen strukturer av hvordan hoder og hjernen ser ut. Vi ser bare, ser om tiden, hvordan den går. Ja. Samme år som dette store verket med alle disse anatomiske tegningene, så kommer Copernicus ut med en bok. Jeg skal ikke prøve å uttale latin der, sånn. Men I hvert fall, som plasserer sola I midten av det kjente universet vårt. Jorda ikke lenger senter, det har det vært lenge. Grekerne var kanskje klar over, eller mest sannsynlig klar over at sola gikk rundt, nei, unnskyld, jorda gikk rundt sola. Men det som var gjengs oppfatning før Copernicus var at jorda måtte være senter, for mennesket var jo tross alt senter I universet. Vi som var skapt av mennesket og alt annet var underlagt oss på den måten. Men han... Copernicus gjorde ikke noen observasjoner selv, men han leste en del andre observasjoner og argumenterte hardt for at sola, nei, det må være sentrum. Alt må gå rundt sola. Så hvis man følger de sirklene inn, som fra midten her, sånn, hvor det står sol, ja, det vanskelig å se på den dere har, men I hvert fall så det den sirkelen rundt en sirkel her, det månen rundt jorda, altså I tredje sirkel som tenningen teller innenfra. Han, Copernicus, slapp litt billig unna, kan man si, I forhold til Galileo, fordi Copernicus døde det samme året som boka kom ut, så han rakk aldri å bli forfulgt for sine tanker. Boka ble forbudt, det ble den. Og det gjør noe med oppfatningen også, antageligvis, av hvordan mennesket Det ikke nødvendigvis sånn at vi sentrum for alt, den samme skala natura som vi så tidligere. Skyndte oss fremover. Barokken. Jeg har tatt med... Det var veldig mørkt der, sånn, men Descartes på venstre side, fordi han hadde et veldig mekanistisk verdensbilde, som litt tidstypisk. Han så på verden som en stor maskin, som et slags urverk, hvor ting går inn I hverandre, og sånne lager små automater, og så automatiske ting, og veldig populært på den tiden der, sånn. Men han var også opptatt av hvordan sjelen var, hva frivillig kunne være. Og han vel egentlig skyldig at vi fortsatt driver og snakker om kropp-sjel-splitten. For selv om han har veldig mekanistisk verdensbilde, så kunne han ikke få det til å forenes med en frivillig og med den kropp, altså den sjelen som vi har. Så han så for seg to helt separate sfærer, hvor det ene var fysisk og determinert og mekanisk. Og den andre biten, den var... fri og interagerte med kroppen gjennom denne kongelige kjertelen som man egentlig nok jeg noen spesialist på hjerner, men jeg tror ikke den gjør sånn kjempemye egentlig. Så hvis det noen som kan nevroanatomi her, så må de gjerne fortelle oss hva den egentlig gjør. Den som produserer melatonin? Ok. Interessant. Men han også en ting med Descartes var at den midtre bildet der, sånn, det viser et tveisnitt av en hodeskalle. Det som peker utover med sånne streker, det den grå massen. Den brydde ikke Descartes seg noe om. For han så betydde ikke den noe. Den var liksom ikke den var bare var der. Men de hulrommene, ventriklene,
De var interessante for han. Det det litt mørkere skraverte området I midten der sånn. Fordi han så for seg at det her var en slags hydraulisk sak. Og så han, den tegningen til, til høyre der sånn, det en person som brenner seg på foten. Da var det så han for seg en slags trykkendring I rør. Og hvis man skal ha det, så må man ha noe væske som skal endre på det trykket. Og den væska den fant den da I disse ventriklene, disse hulerommene rundt omkring I hodet. Så det var det han mente var det som var skyld I at kroppen da beveger seg. En slags hydraulisk system. Ja, jeg valgte ikke å bruke ordet pneumatisk, for jeg visste ikke hvor mange her inne som, som bruker ordet pneumatisk, men det helt riktig, han kalte det pneumatisk. Og det ikke så langt unna hydraulisk, egentlig. Og pneuma det grekiske ordet for ande. Aha! Takk! Og det ande som åker I røren, så her. Ja, ok, ja. Takk! Sleng Descartes sammen med disse to, Leibniz og Newton. Jeg kunne egentlig sagt veldig mye om Newton, jeg skal ikke gjøre det. Han en moderne musikken, fysikkens far, kan man si. Grunnen til å ta disse tre sammen at de representerer starten på litt ordentlig matematikk. Blant annet så hadde Descartes ideen om de kartesianske koordinatene, som gjør at man kan representere ting matematisk i rommet. Han sier vel at han kom på ideen når han lå I senga en kveld og tittet opp på taket, og så så han liksom opp I hjørnet på taket, så får man en sånn kryss som ligner da veldig på dette kartesianske koordinatsystemet. Så så han for seg at man kunne representere hvordan en flua som svirrer opp I det hjørnet der, sånn, med bare betalt og måle da rett ut fra de linjene. Kalkulus, differensialligninger og så videre under der sånn, kom Newton og Leibniz på mer eller mindre samtidig. Og det vel en pågående krangel og strid om hvem som egentlig fant på det. Jeg skal ikke si noe om det, annet enn at det ekstremt, har hjulpet matematikken ekstremt at å forklare veldig mange fenomener. Blant annet så bruker vi det I biologien, jeg biolog, for å regne, sånn som det står nede til høyre der, sånn, interaksjonen mellom to arter, for eksempel, hvordan veksten av den ene kan påvirke veksten av den andre. Enormt mange applikasjonsmuligheter av differensialligninger. Jeg skal nevne Royal Society of London. De har 350 års jubileum I år. En samling med vitenskapsmenn finner ut at vi kan jo organisere oss litt, ikke bare holde på hver for oss, men la oss danne en liten organisasjon hvor vi kan møtes I ny og ned og utføre eksperimenter sammen og etablere noen protokoller for å gjøre ting. Og de sier omtrent I det de starter opp at det som eksperimentell og kontrollert eksperimentering, det det som grunnlaget for sannhet. Det kontrollerte eksperimentet. Og da tar man steget fra den spekulasjonen og ren observasjon som har vært tidligere, sånn som Aristoteles drømme, som bare observerte, og som for så vidt også Vesavius og Copernicus gjorde, de bare observerte og spekulerte. Man gjorde ikke noen direkte observasjoner, eller direkte kontrollerte eksperimenter. Men dette her et kontrollert eksperiment som en italiener, Redi, gjorde rundt midten av 1600-tallet. Han testet ut ideen om det som inntil da har blitt kalt for spontan dannelse eller spontaneous generation. Altså, han observerte at for eksempel kjøtt eller brød eller andre ting som ble liggende lenge, det begynte å kry av liv rundt råttende kjøtt. Da. Det dukket opp larver og annet utyske rundt der. Og da trodde man rett og slett at det var det døde materiale som reorganiserte seg selv spontant dannet nytt liv. For å teste dette så tok Redi og gjorde et veldig enkelt eksperiment. Han la kjøtt I tre forskjellige kolber. Han kunne egentlig gjort med to, men han gjorde med tre. Han tettet den ene kolben. Den midterste kolben la han en liksom, tynn linaktig duk over, som sånn semi-tett. Og den tredje kolben den lot den bare være åpen. Og så opptatt hun, så følte med på hva som skjedde. Og det viste seg da at det kom jo ikke noen larver eller noe annet utyske I den som var helt tett. Det kom litt rann
i den som var delvis åpen, og så kom det mye i den som var helt åpen. Og han la også merke disse fluene som svirret rundt kjøttet. Og konkluderte vel egentlig da med at det var fluene som hadde tilført larvene som var nede der. Det var det var ikke så enkelt at han bare gjorde eksperimentet og så var kjøpte alle ideen om at spontan dannelse var en dårlig idé. Det ble debattert lenge, og det tok et par hundre år før faktisk de bestemte seg for å bli enige om at okay, spontaneous generation ikke noe god idé. Trent på samme tid så det en veldig viktig sånn rent metodisk hendelse. Francis Bacon ga ut det nye instrument. Organum Novum. Det før da egentlig Royal Society ble bedannet, men han gjorde et første steg mot en teoretisk vitenskapelig metode. Og han sier rett ut at vitenskap må da bygges på det fakta tilsier, og ikke bare på spekulasjoner og hva man intuisjon sier. Og så han advarte mot fire, han kalte det egentlig illusjoner. De fire punktene nederst her sånn, nemlig at vi har en tendens til å se mer orden og mønster i ting enn det som finnes. Han hadde vært mot personlige ting, altså hvis man har, man skal godta fakta selv om man liker eller ikke liker det. At språket kan være med på å forvrenge ting, at det vanskelig å snakke sammen og formidle ting til hverandre. Og det også å bare følge akademiske dogmer helt slavisk. Alt dette så må vi være veldig forsiktige med å passe på, og det bør man jo fortsatt faktisk. Blant annet så det jo veldig fort å se mønster ting. Dette noe jeg fant på nettet. Noen som har sett gråtende Jesus på Mars. Så det rett og slett bare en skygge rundt en klippeformasjon hvor de klarer å se for seg et øye og en tåre og en nese. Vi mønstersøkende organismer, det vi, men vi ser noen ganger mer mønster enn det som som det data for. Omtrent på samme tiden så begynte de å bruke mikroskop og teleskop. Linsa, glasslinsen, hadde noen nederlendere klart å perfeksjonere eller oppfinne rett og slett på slutten av 1500-tallet. Så det en av de første mikroskopene, ser til høyre der sånn. Leeuwenhoek som brukte den. Det omtrent på størrelse med et kreditkort, kanskje litt større. Han fester det man skal se på den piggen som stikker opp midt i, og så det en linse, den lille rundningen der sånn. Holder man opp mot lyset, og så kan man observere ting. Etter hvert så fikk man litt mer raffinerte mikroskoper. Og man begynte å observere spermier, blant annet. Det den helt til høyre, en sånn 1600-tals tegning av hvordan man så for seg at mennesket lå ferdigutviklet i en spermie som ble overført videre. Fra mann til kone. Og så det også de første tegningene av celler, planteceller. Ordet celle dukker opp første gang Robert Hooks mikrografia i 1665. Første gang man observerer at det faktisk store organismer delt opp i små avdelinger. Samme Robert Hook tegner altså detaljerte ting av tegninger av insekter og andre ting. Teleskopet ble rettet opp mot himmelen, og man observerte blant annet månen til Venus. Det Galilei som gjorde, hans egen manuskript nede til høyre der. Og så det et maleri at han viser hvordan teleskopet virker til en av dogene i Venezia. Galileo var jo da med på samme Kepler og bekrefte det Copernicus hadde sagt, nemlig at jorda ikke var i sentrum. Se. Tiden går. Vi spretter fram til opplysningstiden. Det rasjonalitet og viten som står i sentrum. Prøv å kvitte seg med så mye som mulig av overtro. Og en av sånn veldig viktige ting som skjer også at alkemi mer og mer nærmer seg kjemi. I stedet for at man skulle prøve å omdanne, ja, så selvfølgelig karikaturen av alkemien jo at den skal prøve å omdanne bly til gull. Newton, for øvrig, en av de virkelig store vitenskapsmennene, var jo faktisk alkemist på sin hals, og skrev masse om
om alkemi och var kanske med på så där och föra då alkemin in I mer kontrollerat och vetenskaplig riktning som kemin blev. På slutet av 1600-talet så kommer de första vetenskapliga journalerna och så börjar man få så idén om att man kan samla all viten mellan två permer I encyklopedierna och så man skriver ner det man vet för att överföra mest möjlig viten till andra människor och journalen var också en måte vetenskapsmän kunde säga mellan överföra nya fund och nya experimenter. En av de som på den tiden her gjorde et stort arbeid innenfor systematisering av naturen var Carl von Linné. Han, jeg husker ikke mange tusen planter, det et avsindig antal planter og mineraler, også noen dyr som han systematiserte I verkene sine. Det første bindet av systemet av natura tror jeg hadde 11 sider, det siste hadde vært 3500 sider eller 3000 sider. Så han gjorde en formidabelt arbeid I løpet av en periode over en del 10 år. Slutten av opplysningstiden hadde en industriell revolusjon med dampmaskinen som gjorde at man kunne masseprodusere ting. Og så var det da den franske revolusjonen med likhet, brorskap og ja, jeg hoppet over igjen. 1800-tallet så grovt sagt så det da en mer og mer sekularisering som skjer og så man fjerner seg enda mer fra den guddommelige forklaringen og vitenskapene spesialiserer seg veldig. Det som tidligere kanskje var samlet I en stor bolk ble spesialisert ut I mange smådeler. Det ser vi jo resultatet av for så vidt I dag hvor innenfor biologien så det ikke bare biologi, du har liksom biologi, molekylærbiologi, mikrobiologi, toksikologi, evolusjonsbiologi. Altså, det mange små deler da, I stedet for en stor tanke. Og selvfølgelig på 1800-tallet kom også evolusjonsteorien, den har du hørt om før, så den skal ikke jeg snakke noe om. Dette bildet her så dere helt I starten, altså med Thor som kommer med hammeren sin og skaper lyn. Hans Benjamin Franklin var med på å vise at det var elektrisitet som var lynet og ikke noen guder. Dere har også hørt om kvantemekanikk I dag, så det her trenger jeg ikke si så mye om det heller, faktisk. Bortsett fra at beskrivelsen av atomet og kvantemekanikken enormt viktig for hvordan kjemien blir ordentlig systematisert, og hvordan de forskjellige atomene inngår I molekyler. Og da videre ført, så har det også veldig mye å si for biologi og biokemi og sånne ting. Og så skal jeg avslutte med å si noe om dette her. Dette bildet tatt I 1954. Det var sånn de forestilte seg at en computer ville se ut I 2004. Dette her hjemmekomputeren vi hadde for 6 år siden, ifølge av dette fremtidsbildet de hadde. Computeren har jo hatt enormt mye å si for hvordan vi forstår verden, for nå det ikke lenger utregningen av komplekse interaksjoner kan gjøres på datamaskiner, nå men det vanskelig kanskje å sortere gjennom de dataene man får. Som har virkelig skapt noen problemer for oss nå. Det sto noe om dette her I Aftenposten for noen uker tilbake. Søkealgoritmer gjennom enorme datasett har blitt en liten industri. Ja, jeg tror jeg skal slutte med bildet av... dette en supercomputer kalt Cluster, tatt fra Blindern, som omtrent på størrelse med den hjemmedatamaskinen man så der. Men den her inneholder 590... CPU-er og da en vanvittig mye mer sofistikert utgave av datamaskinen enn det man så for seg I 1954. Ja, jeg tror jeg stopper der, ja.